And somebody watching us right now. Det noen som ser på akkurat nå. And the Holy Ghost has put in your heart. Og den hellige ånd har gitt i ditt hjerte. To send in a gift of 10,000 kroner. Av å gi inn 10,000 kroner. Now when you do what he tells you to do. Og hvis du gjør det han sier du skal gjøre. His power will be released. Så vil hans kraft forløses. To bring you out of debt. Han skal få deg ut ifra gjelda di. And to bless you financially. Og velsigne deg finansielt. You are a man. Du en mann. You have a job. Du har en jobb. But you are in some sort of debt. Men du har en slags gjeld. I don't know how you got the debt. Jeg vet ikke hvordan du har fått gjelda di. But the Holy Ghost will bring you out. Men den hellige ånd får deg ut. If you obey the Lord to send in that offering of 10,000 kroner. Hvis du adlyder Herren på å sende inn 10,000 kroner.